Ok, jeg tenker vi må få med juletre, så du må egentlig gjøre litt ut sånn. Hei! Hei alle sammen! Hei! Det er litt kult. Men det er mye som sånn, eller? Det gjør som du vil med. Det ser ikke bra. Det er veldig viktig hvordan lua ligger, skjønner dere? Ja, okay. Og hvordan står. Er du den fære på nesen? Hei alle sammen! Hei! Å herregud, er vi på barne-tv, eller? Hei! Ja, velkommen til barne-tv! Nei, men uansett da, hvis vi har litt casual intro, så må vi huske å se linsa, for nå så jeg akkurat der. Okay. Nei, altså, det irriterer meg som en støvsuger med alle stativet står i bakgrunnen. Men kom litt mer sånn her. Sånn. Nei. Yo, velkommen til vårt juleverste. Juleverste. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Hva er det vi skal i dag, Cathy? Vi skal ha juleverste! Ja! Ja! Det blir kult! Det blir gøy! Det blir gøy! Skal du være med på det? Jeg og Katrine, vi har vært og handlet på en butikk. Vi har handlet masse sånn stash til juleverste i dag. Det handlet vel på 500 spenn, ikke det? Ja. 500 spenn! Jeg tenkte bare skulle ta en kjapp titt på det vi har kjøpt. Først må vi se på det flotte juletreet mitt. Hva er det vi har her da? Her har vi sånne, hva heter det der da? Det ser veldig rotet ut her nå. Vi får litt noia inne med, men det går fint. Det går fint for de her. Ja, så vi har kjøpt masse forskjellige stash. Tusja, penn, tusj. Silkebånd. Silkebånd. Har vi i forskjellige farger her. Vi har julstrømpa som egentlig heter stolbein. Nisseluer. Ja, for det som er tanken da. Dette har jeg seriøst ikke gjort siden, jeg tror det var barnehagen eller barneskolen. Men vi skal lage dorullnisse. Ja. Så jeg har kjøpt sånne isoporkuler som vi skal bruke til hodet. Så setter vi det på der. Og bare bam! Bam! Så har vi en nisse. Ja, og så har vi kjøpt sånn juletre, isoporjuletre. Så vi skal dekorere selv. Ta-ta! Yay! Det blir kult. Dette er artig. Så nå skal vi kose oss. Ja, nå skal vi kose oss. Koser du den enda? Nei. Det snødde til meg ut i seg. Han var sånn, jeg kunne ikke. Min reaksjon var seriøst akkurat sånn som det her. Katrine, det snør ute! Det var seriøst akkurat sånn. Så vi, ja, det har vært litt snø. Det snør ikke akkurat nå. Det er, vi har fyr i TV-en. Vi har julemusikk, som vi selvfølgelig måtte skru akkurat nå, men... Så koser vi oss! Vi koser oss! Så dere skal få se hva vi lager, tenkte jeg. Yay! Ok, nå er jeg skikkelig barnetev her, men det er greit. Ja. Først og fremst. Jeg vet nesten ikke hvor jeg skal begynne denne gangen. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells. Du kan jo lage julegave til mamma og pappa. Ja. Ine-Katrine er snart 30. Dorullnisse. Fortsatt ikke kommer lenger, nei. Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Dashing through the snow in one horse open sleigh. Over the fields we go. Hvordan går det? Ja, det går bra. Hva er det du skal lage? Nå har jeg laget håret. Ja. På... Min nissjente skal få hue etter hvert. Nisslue. Så koselig. Ja. Veldig fine sånn gevir du har også. Ja, takk. På ditt eget hode. Jeg er voksen en vis for anledningen, vet du. Her har vi min lille nissebjørn. Det blir en isbjørn med nisslue og sånt. Det er litt funnet da. Vi har litt sånn peis på YouTube-video på TV-en, og så står det en peis der. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. I stedet for å sitte i sofaen, for det blir sittende som en løk, ikke sant? Så sitter jeg på gulvet. Men, driver i hvert fall å holde på med den der lille nissebjørnen. Heia! Det er sånn der, do it yourself! Do roll nisse edition. Hvordan går det med det?
Nei, nå fikk jeg en idé til hvordan det skal bli litt mer spennende enn det forløpet vi er. Ja. Ja. Tegnet på et lite bjørneansikt, tatt på en nisselue som jeg knyttet. Den her skal jeg klippe litt av den tråden. Og så sånn liten, jeg vet ikke hva det heter da, men sånn liten tråd, hvit tråd rundt der. Og så har jeg kledd inn dorullen min her med sånn rødt stoff. You better watch out. You better not cry. You better. Njam. And you better. Njam. Hjelp. Få se. Katrine, det skal være koselig. Det skal ikke være skummelt. Dette er så typisk det, altså. I love it. A day or two ago, I thought I'd take a ride. And soon Miss Fanny Bright was seated by... Prøv å gjette hvem som vinner og hvem som Katrine sin, liksom. Men i hvert fall, det var i hvert fall sånn her det ble. Katrine har laget en vampyrnisse, er det du har laget? Ja, noe sånt. Noe sånt, ja. Noe sånt, ja. Ja, hva heter hun? Nisine. Jeg synes egentlig dere kan legge igjen navn i kommentarfeltet. Hva skal den nissejentvampyren der hete? Så har vi en liten nissebjørn. Jeg har ikke noen navn til han heller enda, så dere kan legge igjen forslag i kommentarfeltet. Dette er første dorullnissen jeg har laget på sikkert 20 år, jeg kjenner ikke. Men i hvert fall, han har sånne små føtter under der. Han har skjerp på seg, han har en liten sopp i hånda. Jeg vet ikke helt hvor det kommer fra. Og nisselue med sånn sløyfe på toppen der. Så ja, legg igjen! Kommentar! I kommentarfeltet! Hva skal bjørnen hete? Yeah! Yeah! Koser du den, Anna? Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells...